Da André Hansen, mandagstreninga over. Det er to dager igjen til Dundalk. Hvordan er formen? Ja, den er fin. Sola skinner i Trondheim, så da er det moro å utspille fotball. Se fram til onsdag. Det blir artig. Rosenborg ser ut til å komme i storformen. Det er i hvert fall stigning. Det syns jeg. Det var en meget god kamp nå i helgen. Og til dels veldig bra gjennomført borte i Irland nå, utenom i starten. Så, men sånn overall den siste måneden så har det vært klar stigning i spillet vårt. Og det var det vi håpte på, men man blir selvfølgelig alltid litt bekymret når vi ikke får helt til i starten. Men det begynner virkelig å bli bra. Du ser Sogndal-kampen fra benken. Hvordan syns du kampen da? Jeg syns det var, utenom en timinuttersperiode i andre gang, så syns jeg det var veldig bra gjennomført. Vi vet at Sogndal har sin styrke i duellspill og trøkk og slå mye langt. Og ved å legge seg litt lavere som vi gjør borte i Sogndal, så dekker vi stort sett hele banen med altså vår egen banedel og har gode posisjoner i forhold til å vinne både andre baller og vinne dueller. Og da er det trygt og godt, og så var vi kliniske i motsatt ende av banen. Hvordan er det egentlig å se en Rosenborg-kamp ifra benken? Det vil jo helst spille, selvfølgelig, men det var for så vidt greit nå. Tatt seg 90 minutter på benken og få hvilt kroppen litt. Og så var det egentlig spennende å se hvordan liksom det ser ut fra sidelinja. Men det var en fornøyelse å se på lørdag. Lærte du deg å sitte her og se på kameratene? Ja, du ser jo både hvor vi som lag både gjør bra ting og hvor vi har forbedringspotensial. Men sagt, det var bare en 10-minuttersperiode der vi mistet grepet litt på kampen i andre gangen der. Ellers så var det lite å sette fingeren på fra sidene. Du har fått et par smeller, så du var sånn litt sånn halvveis. Og derfor du stod på benken? Ja, det var vel en kombinasjon. Men det ble noen dueller i denne åk der som kroppen kjente godt dagen etterpå. Så det er en del av gamet. Men det var noen tøffe irer, så det er bare å stålsette seg til onsdag også. Ja, det er to dager igjen til returkampen. Vi har 1-1 å gå på. Hva du tenker om returkampen? Det blir spennende å se hvordan de takler for sånn at det blir gress, at det blir en større bane. For det var vel fort minstemålet på den kunstgressbanen i Irland. Det blir rett og slett spennende. Men de leverte gode bortekamper på gress i fjor òg, så det er ikke sånn at at det skal være noen fordeler for oss. Men her hjemme så håper jeg på at vi skal sette preg på kampen og ta over mer styring. Nå lot de for så vidt styre litt mer i Irland enn at vi skulle selv styre kampen der. Det er litt sånn er det borte i Europa, det er ikke vi som skal ut og underholde. Men resultatet var bra, og vi har gode forutsetninger for å kunne ta oss videre på onsdag. Det er mange trøndere som tar seieren i avansementet for gitt når vi er 1-1 borte, men det er jo ikke det. Dundal klarte faktisk 2-2 borte i fjor mot Hafnarfjørður. Det er riktig, de hadde vel også 1-1 borte, altså Hafnarfjørður. Og de spilte også på gress, så det er ikke som jeg sier, det er ikke sånn at gresset er naturlig, at naturligvis skal være en fordel for oss. Men nei, det er langt fra ferdig der. Det laget der gjorde en meget god opptreden i Europaligaen i fjor. Og gjøre bra borte i Irland. Og det som kanskje overrasket meg mest når vi var der borte, var at de var så bra med ballen som de var. Altså, vi visste at det kom til å være trøkk og fysikk og innsats og løping, men de var faktisk et bra fotballag. Det regner jeg med at trønderen også så gjennom TV-ruta. Så at det blir walk-off på onsdag, det kan jeg love at det ikke blir. Men det er stor forskjell på klubbene sånn tribunemessig sett, og stadionet var litt annerledes enn forholdene der. Selvfølgelig. Men det blir jo sånn når vi samler oss med de som er enda større enn oss, så blir det jo forskjell på 20.000 og 60.000, ikke sant? Og det blir forskjell i budsjetter. Og det er det som er artig med fotball, at egentlig alle kan hevde seg. Da. Vi slår jo Stoja i 2015, som på papiret er vel en større klubb enn Rosenborg. Så det er liksom hvem som helst kan ta rotta på hverandre. Det handler om hvem som har dagen og hvem som er best forberedt. Og det må vi være på onsdag. Det har ikke noe betydning om vi har 20.000 sitteplasser eller 5. Så, men det er en del av hverdagen. Og det var for så vidt artig å se irsk tribunekultur. For det skal de alle ha mulig honnør for. Det var artig. Skal ikke ta arrangementet for gitt, men hvis det blir arrangement, så ser det an til å bli Celtic i neste runde. Det er et steg opp. Ja, det er det jo. Men det er jo altså, det er et steg opp på alle mulige måter, men det er jo på mange måter mye av det samme. Det er jo, vi ber oss i så fall over til Skottland, og det er jo ikke noe mindre trøkk der, da, både utenifra og på banen og litt sånne ting. Så skulle vi klare oppgaven på onsdag, så venter en ny tøff oppgave. Men
som sagt, det kjedelig å si det, men det hjelper ikke å fokusere på Celtic hvis du ryker på onsdag. Men du ser an til å spille, du frisk nok til det? Ja, kroppen klar, så det, jeg melder meg klar igjen. Tusen takk og lykke til. Takk for det.